for å si det sånn, jeg hadde ikke tatuert logoen til, til Norges Bygdeungdom hvis jeg ikke hadde likt å spille her. Nei, jeg synes det ordentlig, ordentlig, ordentlig moro. Jeg meldte meg til og med inn I Norges Bygdeungdomslag. Da vi kom inn på lydsjekk I dag da, så kommer det inn en gjeng, og så overdøver de oss. Det må jo være utrolig gøy å være her. I år så har Landsstevne vært I Surnadal på Nordmøre. Det 10 år siden sist det var her, og jeg tror at alle de kanskje snart 2000 som innom her har koset seg skikkelig. Og jeg vil skryte til arrangørene her I Surnadalen for det arbeidet de har lagt ned. Watch me burst out into color. Gonna break out and paint the sky. Walk a new my life and shine so bright. See me dance like a butterfly. Watch me burst out into color. Gonna break out and paint the sky. Wanna live my life and shine so bright. See me dance. Landsstevne en omreisende bygdefestival som på mange måter ligner på andre festivaler. Men det som gjør Landsstevne så unikt for min del, at her det ungdom som arrangerer hele greia. Og I tillegg så har vi et helt fantastisk sosialt miljø på Landsstevne. Programmet på dagtid spekka med tavlinger og andre aktiviteter. Og det gjør at Landsstevne bare hele døgnet. Så Landsstevne en kjempeartig, trygg og koselig plass å være på sommer. Watch me burn.